God dag alle nydelige mennesker, mitt navn Fredrik, og akkurat nå så skal vi ta og spille Overwatch. Vi skal nemlig ta og gjøre en liten utfordring, for jeg har spurt dere på Snapchat på hva dere ønsker å se, og vi skal kun bruke pistolen til Mercy. Jeg er kjempegira og utrolig spent på å se hvordan dette går, så da er det bare å hoppe inn i gamet og kjøre på. Alright, så da er vi in game. Det er cirka 45 sekunder til matchen starter, og lagoppsettet er sånn her. Vi har da to tanks, vi har da to DPS, og vi har en Junkrat, og vi har bare en heal. Så hele utfordringen her gikk jo egentlig ut på at jeg bare skulle bruke denne pistolen, og det skal jeg ta og gjøre, men siden vi er bare en heal, så må jeg nok mest sannsynlig ta og så bruke å heale i alle fall litt av lagkammeratene mine. Ikke sånn at jeg skal ta og gjøre det mest parten, men jeg skal ta og bruke pistolen stort sett nesten hele tiden. Men er det nødvendig for at noen lagkammerater må heales, så må jeg gjøre det siden jeg bare er en heal. Jeg ønsker ikke å bli kicket eller et eller annet for at jeg ikke healer lagkammerater i det hele tatt. Så det blir spennende. Ok, så vi tar bare og kjører på. Jeg har 200 HP, det er ikke mye i det hele tatt, men jeg er spent i alle fall. Jeg er superspent. Og de har Widow, vet du. Åh, det blir nice. Widowen på toppen her, Widowen på toppen der, klarer vi å ta et Widow? Åh, vi klarer ikke å ta Widow. Widowen kommer bortover hit, skal vi se, skal vi prøve å ta den ut? Skal vi prøve å ta et Widowen? Den er ikke her, den er ikke det. Widow gikk ikke her. Skal vi se her nå, Ana, vet du, Ana kan være lett å ta ut, i alle fall for min del. Da har vi Junkrat, og så lurer seg bort dit. Så jævlig morsomt, så jævlig artig. Åh, skal vi se hvordan det kan gå. Vi treffer i alle fall litt rann i da. Gjør ikke det? Åh, nå må jeg seriøst, nå må jeg komme tilbake. Åh! Herregud, der vet du. Ok, jeg har ikke noe Resurrect. I det hele tatt. Men, oi, nå skjønner jeg bakover her også. Å, fytti katta. Det har bare kommet seg bortover da, ikke da? Må hile litt lagkameraene nå. Kan ikke bare kjøre på her. Skal vi se, der død han. Nå må vi snart begynne å trekke oss litt tilbake. Nå må jeg få trekke meg tilbake. Eller kanskje ikke. Tror jeg kanskje ikke nødvendig. Vi må hile av Fallen Reinharden. I hvert fall nå, og der det var han ikke, akkurat ikke, nei. Ok, nå må jeg tilbake. Hjelp meg! Hanzo! Hanzo! Hvor? Nei, ikke deg, ikke deg, ikke deg! Feil person! Feil person! Der kan jeg ta og gå tilbake, vet du. Halla, brusjen! Ja, vi tok en! Nei, så døva vi av den granaten til Junkrat! Åh, jeg tok den nesten, da! Fy flate, hvor mye var det? 30 akkurat skade. Litt randje, der er pistolen i Mercy, altså. Skade litt randje. Ikke en supermasse, men det er litt randje. Men nå har vi i alle fall Resurrect. Det er jo driten nice. Kan ta og... Kan jeg jo ta og heale, eller ikke heale, men da kan jeg ta og revive alle spillere nå. Kjempebra, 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 kjempebra. Skal vi se noe med Cry and Healing? Det forstår jeg. Det forstår jeg virkelig. Men du må ikke ta, så du går så mye fram hele tiden. Du må ikke gjøre det, kompis. Du må ikke gjøre det. Alright, skal vi se om vi får ta ut noen da. Hanzo! Ja! Vi har prøvd å ta ut Hanzo. Å fy flate, han er litt liv igjen. Han der må vi hile. Han der må vi hile. Ok, men det var Hanzo, ja, vet du. Og han der også. Nei, vi kan ikke hile alle sammen. Vi kan ikke gjøre det. Vi må rett og slett bare... Vi må... Skal vi se... Hvordan skal vi gjøre det her? Dette blir jo veldig vanskelig for meg som spiller, skal jeg si. Til Valhalla! Nice, det har jeg fått ta til å revive dem. Det er bare å kjøre på, kom igjen, strøm på nå, kom igjen da, kom igjen da, jeg er klar, challenge me, brusjen, kom igjen, brusjen. Kom igjen da, dere har sjans mot Mercy. Mercy, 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 OP. OP Mercy, OP Mercy, chikalaka, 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 Dette går skikkelig... Bra, dårlig, og så kommer Hanzo og skyr meg rett i hubbet. Å fy flate, steke pannekake. Ouch, den der svei. Den kommer ikke så langt, skjønner dere, den kommer ikke så langt. Ikke helt tatt, skal vi se om vi får boostet den her nå. Nå booster vi den opp, og så kommer jeg nå. Gjør litt skade, kompis, gjør litt skade. Gjør litt skade nå, der ja, gjør skade, kompis, gjør skade. Der ja, det her blir bra, det her blir så jævlig bra. Haha, det her er jo super nice. Så får du bare charge inn når du er klar for deg, kompis. Skal vi se, da enda Hanzo der igjen. Å, fy flate. Hanzo er der igjen. Han må jo ta ut, ass. Vi må ta seriøst, vi må ta ut Hanzo. Hanzo eller Soldier eller noen. Å, det her går ikke bra. Ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra. Au, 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 au. Å, jeg ville ikke
dø da. Hvem sier det her? Og rest. Jeg tror han skjønner å bli skikkelig pissed off snart altså. Seriøst, jeg skjønner å bli så pissed eller noe med meg altså etterhvert. Jeg skjønner om de ser hva jeg gjør. Altså, jeg har to eliminations. Hallo liksom. Hallo i luken. Hun har kommet til å bli så sur. Når jeg skjønner at jeg bare bruker pistolen. Men det blir bra. Dette var en challenge. Jeg bruker pistolen, så å si. Men jeg må jo hyle ham da. Jeg må jo ta og gjøre det, for å være ærlig. Jeg kan ikke bare bruke pistolen. Det går ikke. Jeg må jo hyle her folkene her også, når det trengs. Nå må du være snill og blokke. Hjelp meg. Må du blokke meg still. Vær snill. Der er han nå, Hansson er min! Ja, vi tok igjen! Vi tok Hanso! Yes, vi tok i hvert fall en person! Det er super nice da! Det er så jævlig bra! Det er så nice! Det er så fett! Skal vi se hva kompisen min borte her har vært? Hva er han gjør med? Han... Der har ikke det vært bare et hjul. Ok! Oh shit! Der ja, save. Enkelt og greit. Har ikke en sjans. Hallo, brusjan. Du vil ha hjelp. Kan ikke du bare charge inn da? Kom igjen, bare charge inn! Er det sånn at du skal charge inn sånn skikkelig for payloaden? Jo, her kan du egentlig bare gå over. Her, men jeg vil ikke gå over her. Den skal så absolutt gå her, da. Ja da, kompis. Jeg skal ta og hjelpe dere. Bare vent. Jeg kjem. Skal vi se her nå. Widow er min. Ja, da har jeg ikke en sjans. Widow er min nå. Det er enkelt å ta ut TPS. Det er enkelt. Men ok, nå blir det... Nå bør vi prøve å ta ut en tank. Nei, ta så. Hallo, det skjoldet der! Hjelp meg, vær snill. Skal jeg egentlig bare ta det og bare flygge rett mot den? Nei, men jeg fikk ikke det. Det var alltid liksom en bitterlig sånn baken, som dere ser her. Jeg var liksom helt bitterlig bak det skjoldet her. Åh, det var så nærme, altså. Vi skulle virkelig ha kommet oss bak og vært at med Reinhardten, så absolutt skulle vi ta det vært. Skal vi se her nå, ha da, kompis. Der, vet du, vi kommer oss jo enkelt rett hjem også. Skal vi se deg, Halla? Kom igjen! Ja, tok vi den! Nei, jo, nei, jeg vet ikke om vi tok den en gang. Jeg vet ikke, men bare vent, jeg tror vi nesten tok den i alle fall. Her skjedde jo sånn bare det med den skjolderen der. Genialt. Det var en som livet, ikke det? Jo, en som livet, en som skjønner. Ok, det er jo egentlig så vidt ganske greit. Å, herregud, hvordan kan dere her gå? Sånn seriøst, hvordan kan det her gå? Oh, Jesus. Ser jeg bare. Å, nå skjønner han, Hjelp meg! Herregud, det blir mye death, sa dere her. Og nå, tre stykker, klarer vi. Fire av nå, fire, kom igjen. Vi rekker ikke. Nei, vi rekker ikke. I'm sorry, bro. Vi rekker ikke. Eller, jeg rekker ikke, i alle fall. Oh, damn! Dette bare meldte meg raskt og enkelt rett ut, da. Ikke snakk om jeg heller skulle ta og være med på det her. Nå kommer ikke julet etter meg, altså. Julet der kommer ikke etter meg. Oh, thanks. Målet mitt prøver å få ut den som er. Vi skal få ut den tanks. Det klarer vi. Den mergen er ute i alle fall. Der ja. Kom igjen. Få ut den her, så vil jeg si at du tar ut divanet. Få ut divan. Får vi ut divan? Vi fikk det rett da, å få divan. Ok. Jeg skjønner det, altså. Jeg må lure meg en plass i alle fall. Hvis mesteparten gjør her nå, så må jeg bare charge inn. Halla! Der var jo du, men det fungerte ikke. Det er fint, ja. Skal vi se, ta den her. Nei. Det var så nærme. Men i alle fall, der er gamet over, og der er matchen over. Jeg har spilt som Mercy. Utfordringen var at vi skulle bruke pistolen egentlig. Men jeg må jo selvfølgelig, som en healer, så må jeg jo ta og heale lagkommandementen når det trengs. Og det gjorde jeg. Det var forhåpentlig, så håper jeg er greit. Hvis det var to illa, så kunne jeg ta og bruke pistolen bare det. Men, jeg håper i alle fall dere likte videoen. Jeg håper dere likte utfordringen. Så gjerne legge en tommel opp, gjerne kommentere, gjerne abonner hvis du ikke har hørt det på min kanal enda. Så får du ta og følge meg på Snapchat. Gjerne legge meg til, gjerne like Facebook-siden min. Og følg meg på Instagram. Du finner linka i beskrivelsen. Ellers så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Shalabais.